Hvilken betydning har alkoholen for folk rundt omkring I den store verden? Det varierer naturligvis fra land til land og region til region, men hvis du summerer opp alt det, og det har jo Verdens helseorganisasjon gjort, så summerer de opp at det den femte viktigste risikoen for helse og død I verden, og det ganske betydelig. Det veldig, veldig mange som dør alkohol, som har helseproblemer, og så det veldig mange flere som skades av andres alkoholforbruk. Det at folk gjør dumme ting I fylla mot familien, eller mot kollegaer, eller mot noen på gata som du tilfeldigvis møter I fylla. Men det litt forskjell fra sted til sted, kanskje, I verden? Det det, for kulturen jo forskjellig. Aksepten for å bruke alkohol jo veldig forskjellig fra land til land. I arabiske land, som mange vet, så det jo nesten ikke akseptert I det hele tatt. I Norge så kommer det ganske fritt, og I andre europeiske land så finner du verdens stordrikkere, for å kalle det da. Det Europa som har det aller høyeste alkoholforbruket I verden. Mm. Og her finner vi også da selvsagt den største skaden. Fordi alkoholskader? Det gjør det. Det jo både giftvirkningen på kroppen, og det det at det skaper avhengighet, og så det da fylla selvsagt. Og det fylla som den viktigste årsaken til at folk tar skade, både at du tar skade selv, kjører bil, ikke sant, faller ned I trappa, detter utenfor verandaen, drukner på sanktasaften. Men de aller fleste skadene rammer andre enn brukeren selv, så det den viktigste grunnen til å gjøre noe med alkoholproblemet. For eksempel å bli påkjørt. For eksempel å bli påkjørt, eller et barn som har vokst opp I mange år I en familie som dominert av alkohol, der pappa mer opptatt av alkohol enn av unga sine, vold mot kvinner, veldig mange sånne ting. Og så møter du det samme I andre land som du gjør her nå. Reiser du til Afrika, så det akkurat det samme historien som vi har hatt I norsk historie. Så det betyr at alkoholen har samme virkning overalt? Det har den, men det rare med dette stoffet jo at det en slags magisk stoff som gir så mange ulike virkninger også. Noen blir jo glad, ikke sant? Noen blir veldig lystige, noen blir overstadig lystige, andre blir triste, noen blir sentimentale, noen mister kontrollen, andre blir... Ja, det så mange virkninger. Så noe av virkningen av alkohol kommer fra det som I flaska, men mye av virkningen innlært. Du har lært at det sånn og sånn skal oppføre deg når det full. Kultur, med andre ord. Slags kultur? Det kultur, 100%. Eller det ikke 100%, for det en del fysiske virkninger, alkohol selvsagt, alle de fysiologiske virkningene på syn og hørsel og balans og muskelkontroll og sånn, de jo reelle nok. Men mye av det som går på humør og oppførsel ellers knyttet til hva du har lært. Det jo gjort mye sånn forsøk på forskjellige stammer I forskjellige kulturer når du ser at de oppfører seg helt forskjellig. Dere jobber jo spesielt med utviklingsland og skal vi si, kartlegge hva som foregår der, og alkoholen vel en av de faktorene som spiller inn på folks helse og velvære. Det det. Det jo pekt på I den rapporten som jeg nevnte innledningsvis om hvor mange som skades hvert år, så alkohol helserisiko nummer 5 hvis du tar det globalt. Går du til sørlig Afrika, eller du går til Latinamerika, så det risikofaktor nummer 1. Den viktigste årsaken til at folk blir syke, og at folk dør, når du legger sammen. Dette da land som fattige, og folk har det vanskelig? Det det, og det jo den andre dimensjonen av dette her, at den samme literen med sprit, for å si det sånn, å være veldig konkret, den samme literen med sprit gir en annen og større skade I en fattig befolkning enn hos folk som har råd til å leve med det, for å si sånn. I Norge så har vi jo systemer som gjør at vi kan leve med store rusproblemer og likevel klares. Men en familie som da ikke har noe utgangspunkt, vil jo rammes veldig hardt av at pappa kanskje bruker opp penger før han har hjemme på lønningsdagen. Mm. Dere sitter med oversikt over hvor skadelig dette Hvor mange som dør av dette? Det regnes på verdensbasis med at det ca. 3,3 millioner dødsfall hvert år som skyldes alkohol på en eller annen måte. Og da det mange forskjellige sammenhenger, ikke bare det at du drikker for mye akkurat der og da, men indirekte skader og skade på andre og sånn. Og 3,3 millioner døde, det mye eller lite? Jeg kan jo illustrere med at det flere enn de som dør av HIV/AIDS, og det flere enn de som dør av tuberkulose I verden. Og vi vet jo om innsatser setter inn på å forebygge HIV/AIDS dødsfall og tuberkulose. Og hvis den regner konkret, så det hvert tiden sekund da, en som stryker med på grunn av at det har blitt for mye alkohol. Hos han selv, eller hos noen du har møtt da, I livet, enten I trafikken eller I familien. Så hvert tiden sekund, så det et alkoholdødsfall I verden. Du fortalte meg, mens vi pratet innledningsvis her, at hvor mye folk drikker per person, det har de klart å regne ut.
Ja, med alle mulige verdens forbehold. Vi vet at en betydelig del av den alkoholen som brukes, det ingen som får registrert. På grunn av at det smugles, folk lager det hjemme. I utviklingsland så det mye mer vanlig med det en kaller for hjemmelagde eller uformell alkohol. Så når du skal regne seg med dette her, så må du ta hensyn til at det en del du ikke vet, men som du må anslå. Og så har du alt det du vet, da, som solgt gjennom butikker og monopoler og alt dette der. Og summerer du, så får du et tal på 6,2 liter per person over 15 år i verden. Da har du tatt med all type alkohol. Så det det globale gjennomsnittet, men det sier jo egentlig ikke så mye, for det så store forskjeller. I Europa så ligger vi nesten oppe 11 liter i snitt. Wow. Det det dobbelt av verdens gjennomsnittet. I Norge så ligger vi lavt i Europa, nesten lavest i Europa. Men allikevel så vi da oppe på 7,8 liter som det godt over verdens gjennomsnittet. Og i Norge så det også sånn nå at vi ligger på historisk rekord. Hvorfor drikker vi så mye i Europa og ikke i andre land, andre steder i verden? To stikker, kultur og penger. Kultur var vi inne på i stad. At du vokser opp i et miljø der det vanlig å bruke, der det forventes at du bruker det, der du hører til det sosiale livet. Og det andre at vi har råd til det. Jeg trodde jo i gamle dager at når folk ble velstående og ut av fattigdommen, så sluttet de å drikke, men det omvendt. Jo mer penger du får igjen mellom hendene, jo høyere er forbruket. Men hva kan vi da gjøre? Dette virker jo som en, bare en trist affære alt sammen. Ja, det kan du si. Det jo en av de virkelig store helse- og sosiale utfordringene i verden, så sånn sett så det jo trist. Men den hyggelige nyheten da at når det så store variasjoner i verden, mellom et land som bruker kanskje 2 liter i snitt, verdenssnitt på 6 og Europa på 10, så det åpenbart at du kan gjøre noe med det. Og da det vel to ting som teller, eller tre kan du si. Det ene å holde prisen høyt. Det andre å ha kontrollpolitikk som gjør at du ikke kan selge når som helst, ikke sant? Aldersgrenser, åpningstider, stramme inn på åpningstider. Og det tredje kultur, det å jobbe for at det skal være akseptert og ikke bruke alkohol. Så en kan gjøre noe med det, det den gode nyheten. Hvis et land vil, så kan en regulere alkoholforbruket sånn at den kan skade færre og skape mer i velstand. Hvem det som forsøker å gjøre noe? Rundt omkring i verden. I Norge kjenner vi jo avholdsorganisasjonene, blant andre. For når så mange, skal vi si, sliter med dette her, hvem gjør noe? For å begynne med en trist historie der, og de som gjør kanskje aller mest, det jo de som har tenkt å selge alkohol til nye grupper. I og med at du har lavt forbruk. Kvinner bruker ikke alkohol, ungdom bruker det ikke, voksne menn, ganske få som bruker det. Da har du et kjempemarked som du kan erobre da, hvis du har tenkt å øke omsetningen din. Så de kaller det lovende markeder, de store multinasjonale, sånn som Carlsberg, Heineken, SAB Miller, så store som virkelig har verdensmarkedet. Og i og med at det så globalisert i verden nå, at du kan operere overalt, så leter du etter nye markeder, da. Hvor det mulighet for å øke forbruket? I Europa det ikke så lett, for vi på en måte mettet. Men i utviklingsland så det et kjempepotensial, og det jo noe av det vi forutrymmer med, og følger med på hva industrien gjør. For vi skal da være motvekten mot pengekrefter oppi dette her. Men hvordan kan dere klare det? Det jo ikke så svære her. Nei, hvis du skal ha lignelser, så jo David og Goliat en veldig god lignelse her. Og den viser jo at det går faktisk an å oppnå noe. Og det går på at du må være kunnskapsbasert, du må vite hva du prater om, du må komme til politikere og si sånn og sånn det, sånn og sånn kan du gjøre. Og hvis et land setter i verk politikk, så vet du at det virker. Så vår oppgave å jobbe for at det skal bli mer politikk som regulerer alkoholomsetningen. Og det kan ikke vi gjøre alene, vi deltar jo i masse internasjonale nettverk, vi har partner i land i Afrika og Asia, og de gjør en kjempegod jobb for å presse fram politikk, da, for å si det sånn. I tillegg til at de driver opplysningsarbeid, skoleprogrammer, kampanjer i landsbyer, i slumområder. Så det går an å gjøre noe, og det faktisk mulig å få resultater på grunn av at vi ser at det varierer over tid, og det varierer mellom land. Så da må det være noe som virker. Og det som virker mest jo alkoholpolitikk, da, pris og tilgjengelighet. Vi har forstått at dette her gir mange personlige og tragiske skjebner, sånn på det personlige planet. Men nå skal jeg snu litt på det. Hva det som har gjort at du har engasjert deg i dette?
Ja, det begynte veldig tidlig egentlig. Jeg ble litt fascinert av tematikken. Du så jo hvordan rus påvirker folk, hvilke ting det kan føre til i ungdomsmiljøet der du vokser opp og sånn. Og så oppdager du etter hvert som vi jobber med at det er jo fantastisk interessant på grunn av at det har med hele samfunnet å gjøre. Det har med psykologi å gjøre, økonomi, makt, politikk. Det har med sosiale spørsmål å gjøre, det har med helse, det har med velferd, det har med kjønn. Så hvis du er opptatt av mange ting og liker å jobbe med ting som henger sammen og som er store, så anbefaler jeg å jobbe med rusproblematikk. Det er veldig givende. Og jo mer du jobber, jo mer fascinerende blir det. Og jo mer ser du at det er behov for at noen gjør noe med det. Og vi koster på oss et lykke til, vi. Takk for det.